I dag står det stretching og meditasjon. Jeg litt usikker på hva som ligger i det begrepet. Jeg tror jeg litt stiv, og meditasjon det kan jeg ingenting om. Jeg vet han gruer seg litt til sånne ting. Vi har snakket om det tidligere. Det er veldig viktig for at han skal beholde fokus i hverdagen. Så jeg vet fra før at han er skeptisk. Så jeg er veldig spent på hvordan han kommer til å ta de oppgavene som jeg skal gi han i dag. Hallais! Hallo! Går det bra? Ja, jo. Ja. Formen er ok? Formen er helt ok. Men nå begynner jeg å se at jeg går ned. Sier du nå! Og det er motiverende. Det er bra. Det føles bra. Du har blitt lettere. Ja. Det er det ingen tvil om. For bare noen få uker. Ja. Veldig bra. I dag skal vi gjøre noe helt annerledes, Anders. Det skjønte jeg, siden vi er her på en åpen grusplass midt i Oslo sentrum. I en slags type park. Du skal ut i frisk luft og strekke litt. Og så skal vi meditere. Ok. Vi har jo snakket om monkey brain. Den som bare sitter og chatter og chatter i hodet. Prøv å få ro på den. Ja, jeg er bra for alle. Brain, ja. Men vi skal først og fremst tøye litt på baksiden hos deg. For du er stram på baksiden og litt på forsiden. Og litt sånn i rotasjons... Ja. Litt sånn, ja. Ok. Kjør på. Greit. Ok, greit. Ja. Vi kan starte her, helt enkelt. Jeg vil at du skal ta hendene dine i bakken hvis du klarer det. Nei. Nei, det klarer du ikke. Men det er greit. Du kan starte å komme så langt ned som du klarer. Her. Ja, det er fint. Puster du magen, presser du ribbena ut til siden mens du puster, og trekk inn. Så setter du hendene... Strammer det godt i bak her, altså. Ja, det kan jeg tenke meg. Kjenner at jeg har muskler, det er jo det positive. Det er veldig, veldig bra. Hendene foran deg, sånn som dette. Ja. Begge føttene litt lenger bak. Og rumpa opp. Sånn. Prøver du å presse da hæren din ned i gulvet, eller underlaget. Ja, da presser vi i leggene. Ja, det er helt riktig. Jeg kjenner ikke at det strekker, det er bare vondt inni muskelen. Ja. Sitter du en fot fram ved siden av hånda di, sånn som dette. Der er. Og så vil jeg at du strekker armen din opp. Jeg føler vi er på tynn vis her. Bare bruk tida di, vi har god tid. Ja. Der er det riktig, og så ser du på hånda di. Ja. Puster du. Normalt. Normalt er det ikke. Bra for deg, det er noe. Åh. Er dette sånn yoga-ish greier? Noe av det er yoga-inspirert, og noe av det er treningsinspirert. Løfter du rolig opp. Helt opp som dette. Puster du litt. Så vil jeg bare at du skal jobbe her. Helt avslappet. Lett rotasjon. Fryktelig stiv i de øvelsene vi hadde nå. Ja, jeg vet det. Det var dårlig her. Der er den vanlige mann mykere enn meg, tror jeg. Det kommer ikke lenger nå. Nei. Jeg prøver det. Jeg tuller ikke nå. Nei, jeg skjønner det. Ok, nå skal vi være litt ballettdansere, så jeg vil at du skal ha en fot i kryss foran den andre. Riktig. Løfter du en arm opp. Klarer du ikke stå sånn uten å støtte deg. Og så skal du strekke. Presser du ribbena ut til siden. Armen i skrå utover motsatt retning. Og så slapper du rolig av. Kommer tilbake igjen her, samme side som vi startet med. En gang til. Puste. 5 sekunder. Nå skal vi gjøre en meditasjon med et mantra. Det er mange måter å gjøre det på. Sittende, stående, men også gående. Med et hva da, sa du? Et mantra.
Det er noen ord som du bruker for at hjernen din skal fokusere på noe annet enn alle de tankene som du har inn i hodet ditt om hva du skal i morgen, hva som skjer etterpå, jeg må huske å være der en viss tid og så videre. Det kalles mantra. Det kalles for et mantra. Så du skal få noen ord av meg som du skal fokusere på i stedet. Og det bare for å trekke fokuset ditt innover, slik at du har litt sånn klarere måte å se ting på. Fordi at når det kommer for mange ting inn samtidig, så blir det vanskelig å holde fokus. Så jeg skal si de ordene inni meg, ja. Og tenke på assosiasjonen jeg har rundt det? Du trenger ikke tenke på noen ting egentlig. Poenget at du skal konsentrere deg om ordet. Og det igjen skal gjøre at du ikke samtidig skal tenke på 15 andre ting. Ah, ok, sånn da. Så hver gang du setter foten i bakken, så skal du da si det ene ordet inn i deg, og så sier du det andre ordet når den andre foten kommer, så finner du tempo som ok for deg da. Ja. Ok? Så ham. Så ham? Sanskrit. Jeg klarte å ikke tenke på noen ting. Det var noen sånn litt innimellom. Det skjer. For alle. Og det jeg tenkte på, det var hvor langt skal jeg gå? Ja, ikke sant? Jeg tenkte du kunne få lov til å sette deg her, hvis det er passe tørt i gresset. Ja, jeg er tørt nok. Ja, ok. Så nå skal jeg utfordre deg litt, fordi jeg skal ta deg gjennom en kort pusteøvelse nå, som helt annerledes enn det vi har gjort tidligere. Okay. Den varer i bare noen få minutter. Ja. Nå vil jeg at du skal åpne hendene dine, legge de med håndflaten opp på knærne eller låra, og så sitter du avslappet. Og nå ser du bare rett frem og lukker øynene. Der, hodet rett frem, og så øynene igjen. Slapp av i panna, slapp av i ansiktet. Ryggraden rett, og så puster du bare. Pust helt vanlig, uten å kontrollere. Bare legg merke til hvordan pusten din Nå skal du få sitte litt grann alene. Til alle andre som nysgjerrige på meditasjon, så finnes det mange forskjellige metoder å gjøre det på. Du kan velge å gjøre det sånn som Anders har gjort i dag, med pusteteknikk. Du kan også gjøre en gående meditasjon med et mantra som du enten får av noen, eller velger selv. Alle trenger det.